verdens største utfordringer vi mennesker står overfor? Jeg mener at en av de største utfordringene er migrasjon. Det at vi ser utfordringer knyttet til at mange mennesker i verden i dag lever i ufrihet. De lever under vanskelige forhold, både økonomisk og på grunn av vanstyr i landet. Og at det bidrar til press ut. Så jeg mener det er noe av det største å stå overfor. Og det er i et langsiktig perspektiv knyttet til velferdsmodell og knyttet til press på verdiene våre. Har du bekymret for klimaendringene? Jeg mener vi skal ta vare på kloden. Vi skal ta vare på miljøet og gjøre det på en bærekraftig og god måte. Men vi må ha to tanker i hodet på en gang. Det å legge ned norsk oljenæring for eksempel, og gå til angrep på den som Arbeiderpartiet nå har gjort på sitt landsmøte, er ikke veien å gå. Og det er rett og slett for at norsk oljenæring er utrolig viktig for vårt velferdssamfunn. Det betyr utrolig mye for distrikter der det bor massevis av tusen mennesker som pendler på jobb i olja, og som er i oljerelaterte næringer. Og det betyr faktisk noe for verdens klima, fordi vi produserer olje med mindre utslipp enn mange andre land. Og det er ikke sånn at verden slutter å bruke olje om Norge slutter å produsere. Da vil andre produsere den oljen. Mener du at menneskelig aktivitet står bak oppvarmingen vi har sett de siste 30 årene? Jeg mener at det er en diskusjon som går. Vi støtter den regjeringens politikk som ligger på området. Om at vi skal... Ja, men Fremskrittspartiet støtter regjeringens politikk. Men hva mener du? Ja, jeg mener at vi skal ta vare på miljøet og gjøre det på en god måte. Og det er en diskusjon om hvor mye som er menneskeskapt og hvor mye som er naturlig. Den går, men jeg mener at det viktigste å diskutere er jo hvordan vi skal sørge for å ta vare på jorda vår, på miljøet. Det tror jeg alle sammen er opptatt av. Og da må vi bruke pengene riktig, og det vi ikke er for. Er i hvert fall å piske og plage folk med avgifter. Vi ønsker heller å legge til rette for at folk skal ta fornuftige valg uten at politikerne skal styre det.